Trøtt? Nei da. Det er grei som du satt og så film med meg i hele går. Ja, nei, det er ikke noe takk for det. Var det helt tilfeldig, eller? Det gikk for mye? Ja, nei, jeg fikk bare en kjip følelse. Altså, jeg må jo få lov til å bli bekymret av meg. Liksom, alle har hatt en kjip følelse på den der fyren. Jeg har ikke lyst til å snakke om det. Altså, det er jo litt blåøyd, da. Henge på rommet til en drapsdømt fyr. Jeg vet det, så derfor håper jeg at dette bare kan bli mellom oss to. Ja, men nå har du ikke anmeldt han, da. Han sitter jo i fengsel allerede, da, og egentlig så skjedde det jo ingenting. Skjedde ingenting? Altså, jeg så jo hva jeg så. Du sa nei, han prøvde allikevel. Det er voldtektsforsøk, det må jeg. Ja, er det det egentlig? Jeg vet ikke helt. Ja, det er ikke noe vits å stresse opp mamma og pappa med deg, i hvert fall. Stresse opp mamma og pappa? Hører du hva du sier nå? Det er helt sjukt. Det var meg det skjedde med, og jeg vil ikke. God morgen. Han der eksen din, hva er det som gjør at han er så god med mat og vin og sånn, da? Kenneth? Han lagde god pizza. Nei, ja, det er det jeg mener at... Hvorfor har han blitt sånn der hotshot? Jeg mener at han drar gjester til Cleo, liksom. Det ikke? Han er flink. Og så jobber han masse, og så kommer han tidsnok, og... Ja, men det kommer jo ikke flere folk ned på restauranten, fordi om restaurantsjefen kommer tidsnok. Det er jo bare bra med gjester på Cleo for deg, da. Du hører etter her, eller? Ja, jeg gjør det! Ikke sant? Flere gjester på Cleo, flere kunder for deg, ikke sant? Du driver og taster med han der Scott, eller? Du kan få den! Det høres ut som en papegøye. Du, få den! Gjett hvem som har høye snitt nå. Meg, hilsen E. Ja, kan jeg få den? Det er Elin fra klassen. Hun har gjennomsnittlig karakter. Ja, men så, skjønner du ikke. Du fikk jo 6 på siste prøven. Er hun noe bedre enn deg, da? Det er snitt, ikke sant? Ja. Ja, hun er gull, så er hun gullebarn. Ja, men gullebarn. Herregud, du har like mye å gi og by på du som alle andre. Ja, kan jeg få den? Ja. Ja, takk. Nå skal han der Scott ta 20% av alt jeg tjener om, da. Ja, har han lov til det? Hvis ikke, så blir jeg hivet ut av hotellet, ikke sant? Og da går businessen min til Dundas. Så er det du som er det siste håpet for Krokstad-slekta. Du vet jo at en Krokstad aldri gir opp. Heisan. Hei. Er det Solveig igjen, da? Ja, nå er det Solveig og Rosenthal i en uke. Kanskje droppe den helikopterturen en gang? Kanskje det. Ellers har du husket han? Tannbørste og kondomer og... Du, Kristian, det jeg fortalte deg om at jeg er steril, det er det bare du og jeg og legen din som er. Og Eva, for måte til. Og Eva, selvfølgelig. Scott, du forstår helt sikkert at den storyen er sånn. Den er ikke helt troverdig. Vent, det er ikke noe verre enn at jeg kan snakke med Eva om det. Ok, ok. Hun vet ikke noe. Hun vil ikke ha flere barn, og hun er nøye med forholdsreglene. Den eneste grunnen til at jeg ikke har bedt henne droppe prevensjon er din egen selvfølelse. Ja. Sterilitet er ikke noe man skryter av på fest, akkurat. Så hvis du har noe å ta meg på, så vær så god. Scott, du skjønner helt sikkert at hvis nå Juni føder et barn... Som ligner på meg? Da ville det vært en medisinsk sensasjon, Kristian. Jeg har tatt alle de tester som finnes. Og jeg har forsonet meg med at dessverre aldri blir noen Scott Junior å ta med på fisketur eller fotballtur. Nei, så du har ikke noen synspunkter på om Junior skal føde eller ikke? Nei. Den avgjørelsen må du dessverre ta selv. God tur. Takk. Jeg kan forstå at man kan la seg henrykke av tanken på å bli far.
Men hovedsaken nå jo at han har tatt til fornuft. Mm. Christian har bestemt seg for abort. Nei, hvorfor det? Ja, hva som gjør utslaget. Vi kan jo ikke se bort fra at vår overtalelsesevne er... Jeg har ikke hatt noen slags innvirkning på den beslutningen der. Herregud, det er alt for beskjeden. Og så 11 uker på vei. 17 er det da. Hva? Ja, men da er det jo ferdig utviklet. Da er det et lite barn vi snakker om. Vi kan miste juni. Er jeg den eneste som er klar over det? Nei, men hvis hun var 4 måneder på vei, så må juni ha visst at hun var gravid. Hun ville ha det. Ja. Hun behøver ikke ha visst at hun var gravid. Juni har nådd en alder der det månedlig ikke er noen selvfølge og absolutt ikke en graviditet. Jeg skal stå der ute blant gjestene og kokulere, da. Ja, tror du det Kenneth mente? Så når vi først har fått han sushikokken, så må jo folk få se han. Han var fordi du neste uke skal stå der ute med kastanettene sine og lage paella. Vi kan slippe gjestene her på kjøkkenet. Ja, det skulle tatt seg ut. Unnskyld, du kan nesten ikke være her inne. Du, jeg bare ser til den som jobber her. Ja, du får leite til gjestene dine på fritida, for det, her er det bare personalet. Hva var det for noe? Det er forsmak på Kenneths nye Cleo. Nei, Gud, jeg må skifte for det. Der er du. Hva gjør du her? Mai, jeg må snakke med deg. Jeg stolte på deg, din jævla dritt. Ja. Hei. Hva var dette? Hei, Rolf. Ja, jeg er Marianne, moren til Mai. Hei, Rolf Espevold. Hva? Å, akkurat, ja. Du, deg har jeg hørt om. Eller at pene ting da, som Mai har sagt. Skal vi gå på kjøkkenet? Ja, jeg beklager hvis jeg virker litt uhøflig i sted, men... Unnskyld meg, men hva gjør du her? Kenneth. Skal jeg bestille en bil til deg, eller går du selv? Jeg går. Hva var det? Vet ikke. Modern fra hotellet i går. Mai sov hjemme, jeg ringte og sjekket. Jeg visste det, jeg skjønner du. Nei, jeg har fått rydda på det rommet der nå. Mercato, kan du hjelpe meg med en ting? Ja. Nå har jeg nettopp fått huet over vannet, vet du, så skal Hans Scott ha 20% av alt jeg tjener. 20%? Hotellet tjener jo millioner i måneden, ikke sant? Så skal de ha penger mine. Det er rovkapitalisme, hvordan forsvarer de det? Nei, de sier at de må ansette flere folk inn på Cleo, da, for at det går så bra, ikke sant? Og så tjener jeg mer penger på det, og så må jeg bidra mer til felleskassa, da. Ja, ja. Felleskassa, det høres fornuftig ut. Ja, men det er rovkapitalisme. Støtter du det, da? Hva kaller du det du holder på med? De krangler i hvert fall aldri på overtidsbetalingen her på huset. Ja, men jeg er i startfasen, jeg vet. Jeg trodde du støtta meg litt, jeg nå. Ja, men hvis du mener at ikke de har krav på så mye, så må du gå gjennom regnskapene deres, da. Da ser du fort om utgiftene har økt. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke Rebecca ringer deg, altså. Hei, sånn. Hei, du. Hei, takk for sist. Takk for sist. Skal du fly igjen? Ja, det er den greiste måten å komme seg til Nord-Norge på, så. Ja, rosengass. Det er rosengass. Du har pantsatt limoen din, eller? Nei, jeg har noen investeringer der mest praktisk å se på til fots. Du har fått deg ordentlig arbeid ifølge Finansavisen. Ja, noe skal man jo drive med. Jeg mener, husk at du hadde planer om å komme deg opp på eiersiden. Men du har tydeligvis ikke samlet deg nok opp enda. Så det blir vel ikke i morgen at du overtar Anker Hansen-konsernet? Nei, da måtte jeg nok ha arvet først. Men det hender jo godt man gjør. Ja, eller et takkekort fra redningsselskapet. Vi får se da, vet du. Overraskende ting har jo skjedd tidligere. Må komme av gårde, ja. Du får lykke til med hva noen investerer i. Kan du ta en titt her? Ja vel. God tur. Takk. Dette her er for frekt. Hva er dette her, altså? Oi.
en vitenskaps- og fornøyelsespark for hele familien kan være ferdig på Ekeberg i løpet av et par år hvis Nils Halstein greier å snu skeptiske politikere. Les videre. Halstein-gruppens dynamiske leder påstår at geolograpporten kan være feiltolket. Ja. Hele tiden mens vi jobbet med Ekeberg, hele tiden så var det et eller annet vi støtte mot, et eller annet som vi aldri fant ut hva var for noe. Men du kan ikke mene at det er Halstein-gruppen. Halstein-gruppen har kontor over hele verden. De har jo, jeg har jo levert kunst til kontorene deres i Milano. Dette er for utrolig. Det betyr i hvert fall at vi har veldig dårlig tid. Hva gjør vi? Vi jobber med å arrangere OL, er ikke det vi driver med? Jo, jo, men hva med våre planer om Ekeberg? Det er jo Expo Ekeberg som er kjernen i vårt prosjekt. Mm. Ja, har du noen mulighet til å påvirke beslutningsprosessen i kommunen? Halstein-gruppen trenger tid til å snu politikerne. Det vi er nødt til å gjøre nå, det vi må gjøre nå, det er å tredoble tempoet vårt. Og så tar vi det derifra. Når Stockholm søkte, så var dynamoen deres en sammenslutning av store bedrifter i Stockholmsområdet. Ledet av en som heter Åsa Roselius. Åsa Roselius er i byen. Kan du prøve å skaffe et møte med henne? Du, Christian? Mm? Nei, ingenting. Du må huske å vaske ordentlig inn i skapet der. Husk å ta godt i hjørnen og utenpå. Kan ta de andre der også når du først er i gang. Det er ikke min jobb å vaske disse skapene. Å, hvis jeg sier at det er det, så. Må ikke glemme at jeg er sjefen din, vet du. Sjef det? Nei, sjefen i alt. Jeg tror faktisk ikke det er noen ting du kan slå meg i. Den voten tar du meg i hvert fall ikke. På. Nå er det faktisk sånn at dine bilder har ligget lenger ute enn mine. Ja, men nå er det faktisk sånn at det betyr ingenting fordi at det er snittkarakter som teller. Vi får se på det. Men, aner jeg et lite konkurranseinstinkt her, eller? Vet du hva, du er ikke så uovervinnelig, vet du det? Sånn at hun der stuepiken mener at hun kan slå husøkonomen, er det sånn? Ja, hvorfor ikke? Mener du det? Ja. Jeg skal si deg en ting, at hvis det skjer, så kan jeg love deg at jeg skal være stuepike for en hel dag. En hel dag. Vet du hva? Jeg gleder meg. Vet du hva? Det kan du bare gjøre, for det kommer aldri til å skje. Å, jo da! Bare vent! Rekenskapen er for hele hotellet. Ja. I hvert fall liksom om Cleo og barserveringen å gjøre. Og ikke prøv å nekt, for jeg er stor aksjonær i konsernet her. Ikke sant, Andrew? Jeg bare undrer hva du skal med dem. Jeg skal avsløre at hotellet prøver å svindle meg for de penger jeg har tjent. Og det kan du se på regnskapene? Ja. Jaha. Ja. Scott skal ha 20% av alt jeg har tjent. Det er jo ran, ikke sant? Hallo, Benny! Hei. Vi har økade utgifter på grunn av deg. Det är klart du måste bidra mer. Ja, begynner du också nå. Det är mitt jobb. Vi håller på med affärer här. Det sista jag hade väntat av dig i hvert fall. Ja. Lycka till. Blondie bitch. Och Spanky 84. Wildcat hade jag med. Några systrar. Har du lagt ut bilder av dig själv? Ja. Det där är väl kanske inte det bästa då, men... Det da. Jo, det var jo fint det. Syns du? Det er litt corny, kanskje. Jeg vet ikke, jeg får ikke så mange stemmer og sånn, så... Men jeg burde, altså, jeg burde kanskje, den blusen her kanskje ikke si meg litt sexy, ikke sant? Nei, men du kunne jo kanskje ha knappet opp litt. Syns du det? Ja. Du vet, mange folk er enkelt. Mm. Du, kan ikke vi ta oss og se på det der blondie bitch, ja? Så det var han, vennen din fra fengselet. Hva var det egentlig som skjedde der, Lillemor? Ingenting. Er det noe mellom dere noe annet enn vennskap? Nei. Det virker nesten som Kenneth var sjalu, synes jeg. Ja, det
får nesten snakke med Kenneth om. Jeg vet at du ikke er interessert i å høre min mening nå, Emilie. Men jeg håper du har tenkt over hva det vil si å ha en venn i fengsel. Tror du ikke jeg vet det? Jeg håper det. Ja, har du ringt? Ok, tydeligvis ikke. Kan du slutte å mase? Oi, da unnskyld for at jeg bryr meg om deg her. Hva tror du skjer da hvis jeg ringer og sier det? Da får han den straffen han fortjener. Ja, men jeg vet ikke om jeg har lyst til å være den personen som sender han rett tilbake til fengsel. Altså, hallo, hva er problemet her? At du maser så sinnssykt! Jeg må få størrelsen din, så jeg kan finne en annen som passer for deg. Du tror det, du? Ja, greit for meg hvis du vil ha en som er så stor, så. Ja, du får reie opp igjen den der, altså. Du, kom igjen, nei, jeg må se om den klær deg. Har du en sånn hemmelig drøm, eller? Om å se meg i sånn stupeuke-uniform? Mm. Kom igjen. Greit, men jeg advarer deg om at dette her blir første og siste gang. Vær her, ikke sant? Jeg tror det er litt for stor, jeg. Ja, gleden. Du, jeg må jo få se deg action, da. Kom igjen. Ok. Det er sånn man bruker den her, ikke sant? Kom igjen! Nei, du feite drog! Fader, jeg tror kanskje du må hjelpe deg litt. Oi, jeg beklager. Det er unnskyld. Rommet ditt er snart ferdig, så jeg får tidligere til deg, ja. Og du sier springer i B4. Ja, det er fint. Hei. Hei da. Hei. Astrid fortalte meg at Juni er 4 måneder på vei. Ja. Er du sikker på at abort er den riktige løsningen? Ja, men jeg er jo ikke sikker på noe som helst om dagen. Jeg vet ikke om du bruker prevensjon, for eksempel. Det er jeg ikke sikker på. Det kunne hende at du hadde planlagt å få flere barn, mener jeg. Det var en spøk, da. Ja, jeg var sikkert alt for direkte, men jeg bare føler at vi er i familie, eller at vi er en stor familie alle sammen. Ja, akkurat det skal jeg love deg at jeg også føler noe om dagen. Ja. Åja. Men takk skal du ha for omtanke. Jeg mener bare det at abort er en... Det er en alvorlig beslutning å ta. Det er det. Men hvis du hadde visst det jeg visste, så hadde du sikkert forstått min beslutning her. Hva er det du vet da? Det er medisinsk. Kjære Eva, jeg har... Jeg vil bare ikke miste det lille som er igjen av Juni nå. Hei. Mai, hei. Følger du etter meg, eller? Nei. Ikke ta på meg, da skriker jeg. Hallo. Jeg skal ikke skade deg. Gjør deg noe som helst. Nei, det er fint. Ha det bra. Du, hør her nå. Jeg vet at jeg gikk alt for langt sist. Ok? Ja, men du hør på meg, da. Du fikk meg til å tro at jeg kunne stole på deg, da. Og det kommer ikke til å skje en gang til. Du, hør her nå. Jeg har ikke... Jeg har vært i nærheten av en dame på over 5 år. Jeg mistet kontroll. Jeg er ikke noen voldtektsforbryter. Så hva hadde skjedd hvis ikke Kenneth hadde kommet? Hva hadde skjedd da? Jeg har søkt om prøveløslatelse fra fengselet. Hvis du anmelder meg, da så... Stakkars deg. Flere kokker, desto bedre saus, sant? Mer sør, da, jeg har hørt, da. Nei, ja, ja, men det er jo pessimist-varianten. Ja, ja. Her plasserer vi sushi-kokken, ikke sant? Og så kan gjestene sitte og se på når han lager den.
Det er absolutt en spennende idé. Ja, men hva da? Hadde du tenkt at gjestene skulle lage mat selv? Ja, det er en god tanke. Men det kanskje blir litt mye sørt. Dette kommer til å gå ut over budsjettet vårt. Ja, det er klart det, men det har jeg kontroll på. Du mener at vi kan tjene inn en sånn ekstra kostnad, altså? Ja, altså på sikt, hvis du tenker på ekstra reklameverdi og ekstra omtale. Men jo, folkens, hvorfor skal vi være så innmari redde for å prøve nye ting her? Hvorfor skal vi absolutt prøve nye ting når vi er fornøyd med det vi har, med både konseptet og maten? Jo, men det kan jo hende at vi må ligge litt i forkant av og til. Hm? Ja. Ja. Og denne uka her så blir det ikke noe sausesøl. For det er en sushi-kokk. Jeg skulle gjerne hatt nummeret til Oslo kretsfengsel, takk.